dag har jeg vært på skattejakt igjen, og det ganske gøy. I dag fant jeg mange byter av noe som har vært en, kanskje en kjøkkenbenk eller et eller annet sånt. Det skikkelig fin. Jeg har funnet mange biter, så har jeg funnet en balja der, og så har jeg funnet noen slags ståltråd som man kan bruke. Og så har jeg funnet det som heter til et kjøleskap, den her. Så jeg har fått stablet alle neglelakene. Akkurat plass til alle sammen oppi der. Og her biter av det knuste hjertet mitt. Jeg lager tårer fra alle tårene jeg har grått. Smykker. Og jeg lager smykker av biter av det knuste hjertet mitt. Det blir bra. Det en måte å helbredes på. Her massevis av glassbiter. Jeg har akkurat tatt besøk av Javier og Pedro. Nå Perro, sa han. Og de har tatt bilder av dokumentene til bikkjene og mine dokumenter. Han sjekket at rabiesvaksinen var i orden, og de sa fra at det hadde vært hendelse på supermarkedet med dama som hadde levert en denuncia. Jeg forklarte situasjonen at han ble leken, hun hadde ikke bikkja si i bånd, og Buster hadde slitt seg når jeg var inne i butikken, og hun løp, plukket bikkja si og løp skrikende, sånn man ikke skal gjøre. Jeg forklarte saken rolig, og de var oppe her. Jeg tok egentlig bare bilder av dokumentasjonen og det, og jeg sa også at jeg hadde hendelse med en dame som hadde robba meg, og da sa han en pleie av demogan, så han kjente til saken. Så jeg bare, buena dia, guapos. De var jo hyggelige. Det viste meg at jeg hadde kjøpt sånn munnkurv til Buster. Ikke akkurat vanlig munnkurv, men sånn her. Og jeg må bare sy den inn litt, så må han ha på seg den når jeg inne i butikken, og han står bunnet utenfor og venter. Og jeg må stramme inn hakket på halsbåndet hans, for han greier å komme seg ut av det. Fy deg, Buster. Du på snokkeren? Pst, du på snokkeren? Og så ble de litt redde for Buster, nå hadde woo-woo, for at de ga oppmerksomhet til siesta, og da ble Busteren sjalu, og da ble det litt sånn, så jeg måtte si det til dem. Jeg pratet litt spansk med dem, men jeg skjønte ikke alt, men jeg merker selv at jeg begynner å komme meg, jeg kan prate litt spansk, jeg ga de nummeret mitt da, jeg gjorde det, de kan godt lov å ringe meg. Javier og Pedro, hvis de vil ha tak i meg, jeg tror det bra, de spurte om jeg bodde der, jeg sa ja. Jeg fikk akkurat gjemt den og snipen min og reven min. Ok, da skal jeg fortsette med dette her. Og dette her, jeg viste Pedro smykkene mine. Eller ikke smykkene mine, men de der små bitene, glassbitene som jeg malte av noen av dem. Så jeg har til siden. Jeg hadde tenkt å vise dem de tårene, men det var under all bagasjen, så jeg gjorde ikke det. Men da vet jeg at jeg her, og jeg står på igjen. Skal jeg ta meg en røyk? Det skjer stadig drama på øya rundt meg. Nå ringte Øyvind akkurat. Og det har kommet en bekymret melding. Tanja var hos meg 3 timer på lørdag. Vi tok mange bilder for smykkene mine. Også utenfor hula. Og så gikk vi til hula og overførte bildene til datamaskinen. Vi spiste litt mat, vi spiste melon, vi spiste brød og frukt. Og kom med noen gående. Og så modellerte vi litt. Tanja modellerte det der. Og likte hula kjempegodt. Og hun hadde det så koselig, hun hadde lyst til å starte butikk her med en gang. Hun ville selge kritt som hun fant. Hun er veldig oppegående og smart liten jente og har masse butikkplaner hun også, som Maria ser. Hun vil gjerne være her. Men helt tydelig det, at Bertha er 3 timer med meg på lørdag, og så kommer det bekymret melding. Øyvind allerede pratet med kontaktpersonen på skolen som har presentert meldingen. Vi vet ikke hvor meldingen kommer fra enda, men det har jeg litt lyst til å finne ut av. For nå er det mye snakk og mye rykte. Det prates om at det er moren til
Tanja ruser seg, hun har to store hunder og bor i en hule, og Tanja bor i en hule. Men hun har fått sagt at Tanja bor ikke noe hule. Tanja bor hos han, og det gjør hun jo. Fordi på grunn av folks fordommer, og fordi folk stjeler fra andre, og fordi folk uærlige, og fordi folk ikke holder ord. Og så det en viss frøken, som ikke kan tida, ikke kan klokka i det hele tatt, som svindler alle rundt seg. Ikke bra, ikke bra. Ikke bra, ikke bra. Så det mye som skjer. Det har vært mye som har skjedd i kulissene med Katrine og Tia og hele den saken. Alle konsekvensene er typisk livet mitt. Uansett hvor jeg drar, hvor enn i verden jeg så oppstår det sånne drama. Folk som bryr seg med livet mitt, folk som tar fra meg, folk som bare ikke kan la meg være i fred og la meg være meg. Hva er det med folk? Ok. Jeg fortsetter å lage smykker.